Kjære studenter, velkommen til deres hjem, Trondheim! Blant de unge radikale blir byen også kalt Bartebyen. Mye på grunn av denne mannen! Bunnprismannen har overlevd i bybildet på bekostning av andre byoriginaler, som Karlingskisen, Egon, og sist men ikke minst, judogutten. Andre kjente trøndere kan man finne på Rockheim, hvor man blir guidet gjennom trøndersk og norsk rockhistorie. Der er jo også Aleksandersen, der er vi Dømne Boys, og der er utgangen! For å komme seg rundt i Trondheim kan man benytte seg av kollektivtilbudet. Her kan du ta trikken ut av byen! Til Lian! Som student kan du benytte deg av gratis oppkobling til verdensveven gjennom trådløse Trondheim! De trådløse signalene kan fanges opp her, her og her! Ikke der! Kanskje der? Er man heldig, kan man i samme område også fange inn studentenes egen radio, Radio Revolt. Her er et utvalg av kanalens sendetider og frekvenser. Etter at City Fjord satt ut en husbåt, har man valgt å gjenta suksessen i år. Queen Mary den andre huser studentene frem til de finner en fast bolig. Som student i Trondheim kan man begynne på denne skolen, Gløshaugen, hvor fremtidens ingeniører og ballongselgere rulles ut. Vi søker alle etter en høyt betalt jobb i et hjørnekontor, hvor det største mål er å gjennomføre Birkebeinerrittet under medaljekravet. De andre studentene havner derimot på denne skolen, Dragvoll, hvor studenten etter fullført bachelorgrad og 7,5 studiepoeng i pedagogikk kommer tilbake som lærere og underviser i de samme fagene de selv har hatt. Men uavhengig av hvilken utdanning man måtte velge, samles alle studentene i Trondheim storstue, studenter i samfunnet. For 300 kroner i året kan du oppleve Pirum på Knaus! Og til slutt, noen velvalgte ord fra samfunnets leder. Oh.